Isleppe. Nummer 3, Verdens hester, Brennvik Ingre selv. Klarer starten fint og er i føringen. Vi rekker episode utvendig. 8 King Maltin galopperer bak tisse. 3. hest er 6. Dai Bonarda. Galopperdart på 3. Odinios. Galopperdart på nummer 5. Isis. Gjennom første svingen med Brennvik Ingre selv i føringen av nærmest er direkte episode. Så en par lengder ned til 6. Dai Bonarda. Gjør det starte mot Sunshine, som bak seg har nummer 7 Princess Salt. Deretter har vi nummer 9 King of Friday. Bak den 3 Odinios stykker ned til 8 King Maltin, som også er disket. En viking fra selv er fremme, kommer opp til første 5, åpner disse etter 18.5. En viking fra selv med direkte episode i ryggen, par lengder til 18.6 Tai Bonarda, som bak seg har 2 Odd Sunshine. Deretter så har vi nummer 5 Isis, utenfor den nummer King of Friday, avslutter og felt gjør nummer 3 Odinios. Gjennom andre svingen da med talent 1, viking fra selv i feringen, skjegges av direkte episode. Tatt et par lengder til nummer 6 Tai Bonarda, som slitt litt mot dette, 9 King of Friday utenfor den. Deretter så har vi nummer 7 Princess Salt. Det er med oss de første 1000. Settes til 20,5. Også 5 Isis har tullet seg bort. Handler om en viking fra selv fremme i rundt 1-12. 4 episode i ryggen utenfor den viking av Friday. Nr. 3 er han utvendig Norsk Prinsess Holt. Bak den 3 Hovinios, 3 Dinvendia 6 Tai Bonarda. Bak den så har vi 2 Odd Sunshine som også går høy. 800 meter igjen, tål igjen viking, presell i føringen til rekke episode i ryggen, viking av Friday uten blenden, deretter 7 Princess Salt, så innvendig 6 Tai Bonarda, deretter 3 Houdinios, stykke til 2 Odd Sunshine. Igjen viking, presell, Gunnar Ståhl ristel TV, hesten får over seg gjennom viking av Friday, da strekker en viking presell på seg, en viking av Friday utvendig, 7 Princess Salt rann utvendig, leder ryggen til rekke episode, så 6 Tai Bonarda uten blenden, 3 Houdinios. 500 meter nå etter 8. Den siste svingen i en viking press, en king of Friday. Faktisk er 7 Princess Salt, deretter innvendig direkte episode, deretter 6 Tai Bonarda. Så 3 Odinios, først ut i oppløpet, nummer 1 viking press selv. En viking press selv har lengt en king of Friday, angreper 7 Princess Salt med direkte episode som blir fritt åpning. En viking press selv, så 4 episode åpning. King of Friday galper, 7 Princess Salt angreper. Dermed en viking Brissell der fremme, har link til 4 episode, lenger til 7 Princess Salt. En viking Brissell gjør en solid debut, går litt på bremsen på, men innrett til en viking Brissell som legger inn den siste 5 på 17. Vi når han 4 episode, 6 Tai Bonarda.